I denne reportasjen skal vi møte tre bønder fra Rinnarskogen som for 8 år siden slo seg sammen og driver noe i lag både med Våronn og Slåttonn. Og det er jo både en besparelse økonomisk, og ikke minst så er det en sosial bit inn i det her, for bonden jobber mye alene på gården sin. Og da er det fint å kunne utfylle hverandre i dette Våronn og Slåttonn. I dag har de også med seg to lærlinger som vi skal møte i denne reportasjen. Ja, Tore Simonseth, og jeg kjører rundbøypress. Per Kåre Negård, og jeg kjører sammen baller. Ugrim Furøg, Ringhjernskogen, jeg kjører flåmaskinen. Fortell litt om det samarbeidet dere treene har oppe her. Nei, så har vi nå kjøpt inn utstyr i lag, da. Tre karbrukere, og en slår, og en presser, og en kjører til ball, og en kjører riv, da. Hvordan var det kom på det her? Nei, det kom på, det drev noe mye med leikjøringen for hele bunnen før, da, og så fikk han en skade selv, da, så det ble litt satt opp brann og rundvarpresset opp under reparasjon. Og da ble det noe snapp med naboen, da, Per Kåre, da. Så ble det noe, Sonos kom inn på tanken å kjøpe ei lag, da, så ble det noe, den kom med Antorim, og da ble det noe interessert han, ja. Så i stedet for å gjøre leikjøring, da, så kjører vi oss selv nå. Ja, for leikjøring, det kan du forklare litt, Renjo. Ja, det er noe mer mas, hva? Bare telefonen ringte og tjåka folk om du måtte komme, og det skjønner jeg godt, ja. Graset begynner alle hatt, og når det er finvær. Bra, du har alt utstyret selv. Ja, jeg har alt utstyret selv, da, ja. Sånn er Rune Simonseth, og jeg må jo hjelpe til å rake sammen graset. Ja, jeg heter Marius Jonli Simonseth, og jeg raker sammen skal være en. Marius, du er 17 år. Fortell litt om det dere er hjemme på i dag. Men det er noe med å raka og pressa litt. Så de trenger noe hjelp alle sammen her nå, så. Sander, du er 14 år. Ja. Og du også er med å kjøre traktor. Ja. Blir det stort det her, da? Nei, det går noe greit. Går det greit, ja? Ja. Hva med bondyrket fremover, da? Nei, jeg er noe selv, det blir bonde, egentlig, ja. Ja. Det er noe sted. Om blant annet møkkkjøring. Der har vi to kjellere som vi fyller opp, som vi, Tore kjøper langespreng. Da. Og så har vi oss med kvigbeit. Nei, det er kanskje ikke. Ja, Tore og Per Kåre har kvigbeit, da, og de samarbeider om. Og sprøyting blant annet. Det er jo Tore som har utstyr og sertifikat. Da. Det er samarbeidet vi har kjøpt oss inn her og Per Kåre. Og samarbeider mest. Om alt. Så har dere egnommet lag? Så har oss egnommet lag. Mm. Og dyrevogn. Og dyrevogn. Hun må sikre det. Det blir ganske mye egentlig når man tenker på totalen her da. Ja, det er noe det, men oss heller jo kostene, det er noe fordelet på tre da. Mm. Så, sånn som å kjøpe dyrevogn, så koster det fort 100 000 da. Her Kåre Nergård, du er jo en av de tre bønderne som driver samarbeid her på Rinnarskogen. Hva betyr det for deg å ha et sånt samarbeid? Ja, det er selv viktig, ja, for ikke minst økonomien til det, bare mye på investeringer. Og trivelig.